Mine damer og herrer, her er kveldens siste gjest, Aune Sand. Velkommen. Hei. Hei. Du kom i susende inn hit for å fortelle at du vil nedlegge norsk film. Ja, jeg synes det er på tide, ja, at vi gjør det. Alvorlig talt, med hvilken myndighet kommer du å uttale deg om dette? Som en del av et demokrati, så synes jeg at jeg bør ta på meg det ansvaret og si fra. Fordi i Norge i dag så har vi ikke en levende filmgenerasjon. Det vil si at du, eller noen av dere som sitter her, gleder seg til en ny norsk film. Det være seg skuespiller, regissør, skal komme. Og film er så viktig i samfunnet. Det er påvirkningskraft for unge mennesker. Og vi tar inn hele den kulturen som kommer fra først og fremst Amerika, uten å ha noe å stå imot med selv. Men Aune Sand, du sier at problemet med norsk film er at det ligger på Oslos beste vestkant, på Jar. Er det i et sossestrøk, som du sier, at det vil være bedre å flytte det til sentrum? Ja. Er det det som skal redde situasjonen? Du kan si sånn at når du har bodd på et sted, eller jobbet på et sted over lengre tid, og ikke fått til å lave en drøm, som jo film er for de som sitter og ser på, da tror jeg det er veldig riktig å flytte på seg. Og det gjelder jo enten du lever et normalt liv, eller om du er i en jobb, at hvis det ikke går, og det å flytte på seg og få nye omgivelser og legge det inn til, for eksempel få kjøpe opp en 20-30 000 kvadratmeter oppover Akerselva der, bygge ut, gjerne bruke en milliard. Det er, jeg synes det på en måte ikke er noe å le av, men... Men det er, ja. Men du flirer litt selv også. Først så kommer... Jeg er med og hjelper publikum. Først så kommer din bror, maleren Vebjørn Sand, og vil nedlegge akademiet, kunstnernes akademi. Og så etterpå så kommer du, filmregissøren Aune Sand, og vil jevne norsk film med jorda. Er dette noe som ligger i familien, dette? Jeg tror på en måte at vi har blitt oppdratt til å reagere og være ærlige mot våre egne følelser og det vi tror på. Og jeg tror ikke på norsk film sånn som det fungerer i dag. Norsk film består i det store hele av mennesker som har hatt lyst til en gang selv å lage film og aldri fått det til. Og de skal i dag sitte og forvalte flere hundre millioner i året som da går til, som er samfunnets kroner, som går inn i en kasse, og skal da tilbake levere noe som vi kan glede oss over. Du har jo faktisk lavet en film som er blitt veldig populær i Norge, som vi så et glimt fra her, nemlig Dis. Ja. Og i dag så kommer du med en kalender, som... Ja. Som er lavet da på bakgrunn av Dis med sitat. Skal du lese litt for oss, kanskje, fra den kalenderen? Kanskje jeg skal ta et lite glass. Jeg har alltid drømt om å stå naken på en strand og la regnet vaske støvet av hjertet mitt. Og la tankene reise ut over havet og sette sjelen fri, og lengte mot kjærlighetens magiske skjønnhet, og vente på det vakreste av alt, dypest inne i en kvinnes øyne, viljen til liv. Det er berømte linjer fra norsk film. Kan du ta, du skal få ta en til. Skal vi se. Da tar vi en jeg er veldig glad i. Noen måker lettet og fløy ut over vannet, som om de skjønte at vi ville være alene. Det er smarte måker. Skal du få en applaus? Når gikk det opp for deg, Aune Sand, at Dis popularitet ikke utelukkende skyldtes dens kvalitet?
Det har vel ennå ikke gått opp for meg. Og det vel en påstand som jeg ikke enig i. Jeg tror ene og alene at den interessen som rundt filmen skyldes at filmen har kvaliteter. Så du mener at Dis ville vært en dårligere film hvis den hadde vært lavet på norsk film på JAR? At Dis ville vært en dårligere film? Ja. Jeg skjønte ikke spørsmålet, men jeg skal ta og lese en kritikk. En film av spenning, stemning og av stor vilje til egen tone og egne måter å formidle bilder og visjoner på. Kanskje en tør si det så sterkt. Måter å se verden på og oppleve tilværelsen på. Hvem skrev det? Det en som heter Knut Holt i Fedelandsvennen. I flere scener dukker magien opp. Monologene og de røffe bildene ja. Skaper nærhet og poesi. Så det ensidige bildet som som gjengitt av media... Det slår Fedelandsvennen beina under. Men jeg spør deg, er du i gang med et nytt prosjekt? Jeg i gang med et nytt prosjekt som kommer om 2-3 år, tenker jeg. Som handler om? Det handler om nærhet. Du ganske utholdende, Aune Sand. Nei, synes du det? Hva tenker du på da? Nei, du holder det gående og laver film, fremdeles. Ja, det noe jeg brenner for. Fått mye medfart. Ja, hva tenker du på da? Var jo ikke udelt gode kritikker du fikk sist. Nei, men de kritikkene, det har jeg ikke sagt så veldig mye om, men jeg tror det veldig mye, rett og slett, seksualangst hos kritikerne, som gir seg til uttrykk. Det går vi ikke nærmere inn på. Spørre deg bare helt til slutt, hvis du vil være veldig kort. Blir Norge noen gang litt for smått for deg? Det lenge siden Norge var for smått på meg. Takk. Jeg må si takk for i aften, og så må jeg si takk for at du kom. Vi ses på mandag. I morgen så er det Tom Kristiansen med Deadline på samme kanal til samme tid.